alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag er det video nummer 3 i august-bloggserien vår om Back to School. Vi skal ha en Back to School innkjøpsvideo i dag, men det er en liten sånn, hva skal jeg, en liten twist. Jo. Alt vi viser frem nå skal vi også gi bort til en av dere. Og vi kommer tilbake til hvordan dere kan vinne og sånn på slutten av videoen, men vi skal i hvert fall vise dere våres versjon av en Back to School innkjøpsvideo. Det første vi har kjøpt inn er noen barer, for det er veldig viktig å få i seg mellommåltid når man er på skolen, sånn at man ikke mister fokuset og klarer å følge med i timene. De vi er veldig glad i er Corny Free, og de er med sjokolade, så det er jo litt positivt, synes jeg. Så det er 6 av dem her i en pakke, og det er veldig greit, så det holder jo til 6 dager. Så på Nille så kjøpte vi en matboks. Den er ganske dyp, og det er bra. For da kan du ha salat inn, men du kan også ha brødskiver. Ja, og i lokket så sitter da en kniv og en gaffel hvis du har med deg middagsrester fra i går, eller som Pia sa, salat eller noe sånt nå. Jeg har faktisk en sånn, jeg også. Så er det noen post-it-lapper, og de her er litt kule, fordi at det står homework på dem. Litt sånn festlig som pynta, så har du da bare en hel haug med post-it-lapper du kan skrive leksene dine på. De her er jo fine som du kan bruke hvis du har laget deg en sånn leksehjelp som vi lagde forrige søndag. Men post-it-lapper får man egentlig aldri nok av. Det synes hvertfall jeg gjør også. Så har vi også en liten dunk med masse sånne binderser. Takk. Jeg kom ikke på hva det heter. Men den er grå og svarte, og jeg synes det var litt kul farge på dem. Og så tenkte jeg at binderser, det trenger man jo når man går på skolen. Så det er kjent. Og de er kjøpt på Jysk, og de er post-it-lappen nå. Ja. En butikk som er perfekt for skolestart er TGR. De har så utrolig mye sånn krimskrans som bare er utrolig kult, og man kan jo gå helt berserk. Jeg fant en ting og bare, ok, den her må vi ha, den må være med i giveawayen, selvfølgelig. En panda-kalkulator. Altså, egentlig så driter jeg litt i kalkulatoren, men den er jo veldig kjekk for dere som går på skolen. Men se på pandaen da! Altså, det er jo nesten at jeg angrer på at ikke jeg kjøpte meg en som jeg kunne beholde selv da. Det her er en sånn skrivebok som har 5 skilleark innimellom seg, så du trenger egentlig bare en skrivebok til 5 fag. Den er veldig kjekk. Jeg brukte sånne når jeg gikk på høyskolen. Ja, og jeg tror den bakerste har ruter, så da har du noe til matta også. Og en pen, hvis man da skal ha noe å skrive med i disse bøkene. Noe annet som også er kjøpt på TGR er de her. Det er sånne klistrelapper som du kan bruke til å ha utenpå bokbindene på boka di, for eksempel for å skrive navnet ditt. Du kan ha det på skrivebøkene dine, så du vet hva som er ditt. Du kan sette en i bånd av matboksen, for eksempel. Jeg vet ikke, jeg tror kanskje ikke det er så veldig vanlig at noen går rundt og stjeler matboksene til hverandre på skolen. Men det er i hvert fall merket, og det er da litt sånn rosa og blå på det ene arket, og så er det gult og grønt på det andre arket. På Paper Chase i London så har vi kjøpt den her. Det er en sånn weekly desk pad. Det er 52 ark, noe som det er veldig kjekt, for det er jo 52 uker i året. Og da står ukedagene bortover her, og så har du små notes under her. Der kan du skrive ukeplanen din, du kan skrive fritidsaktiviteter, du kan skrive inn noen lekser du har, hva du må huske på, ja, hva som helst egentlig. Og til dem så har vi også kjøpt en pakke med 2 sånne permanent marker tusjer, sånn at du enten kan bruke den til å skrive der, eller... Jeg ville sjekke om de blør igjennom siden før jeg hadde skrevet på en måte stort, sånn at ikke du bruker opp flere ark. Fordi det blør igjennom. Ja. Den siste tingen som dere får med i den giveawayen her er et lite sånn plastpennal med 4 tusjer, vil jeg vel egentlig tro at det er. Eller er det penner? De har i hvert fall kjøpt på Søster Nigrene, og det er penner. Det dere må gjøre for å vinne det her er å fortelle oss i kommentarene under hvilken klasse dere skal opp i, og hva dere alltid kjøper når dere handler nytt skoleutstyr til et nytt skoleår. Hva er det dere må ha nytt av hvert år? Hvilken klasse går dere i? Skriv det i kommentarene under, og så om en uke så trekker vi en vinner som får alt det her. Men det er en liten sånn hake her. Ja. Fordi neste
søndag så er jeg og Pia på roadtrip, sånn at vi får trekt vinner, det får vi, og vi får lagt ut på Instagram og Snapchat, og det kommer i vloggen. Mm-hmm. Men vi får ikke sendt av gårde det her før vi har kommet hjem fra ferie. I løpet av første uka i september så får vi sendt av gårde det her, men da kommer det litt senere. Jeg håper ikke det gjør så mye, det kommer i hvert fall til dere, eller til den som vinner. Tusen takk for at dere så på den videoen her. Trykk liker hvis dere likte den. Neste søndag så kommer det noen lunsj-ideer. Og så får dere ha en fortsatt fin dag. Vi snakkes. Ha det!